det er min favorittdag i dag, og det er dagen der jeg skal organisere i kjøleskapet mitt igjen. Videoen som ingen kan få nok av, som gjør meg veldig glad, for dette her er genuint det jeg liker å gjøre, så det at dere liker det er tipptopp for meg. Før denne videoen starter, så har jeg bare lyst til å minne dere på om at jeg ser at det er 70% av dere som ikke abonnerer på min kanal, som gjør meg veldig, veldig trist. Så jeg blir superglad hvis dere trykker på abonner på min kanal. Det betyr veldig mye for meg. I tillegg så har jeg Instagram, der heter jeg Cornelia Thorsen. Følg meg på TikTok, der heter jeg Cornelia Thorsen med to N-er. Jeg har også en Instagram-butikk, der hvor jeg selger hjemmede heklede ting. Der heter jeg Made by Cornelia på Instagram, så sjekk ut alle. Linken er i beskrivelsen. Jeg tenker også å vise dere hvordan kjøleskapet mitt ser ut nå, og det har vært en stund siden sist, så det her er noe som kommer til å ta tid, så la oss bare sette i gang, få det verste overstått. Au! Det som jeg egentlig legger mest merke til i kjøleskapet mitt nå, er at det er veldig tomt, og når det er tomt, så er det vanskelig å finne en viss organiseringsmønster, siden det ikke er nok igjen av noe, og da blir det litt sånn småting her og der, som gjør at det ser veldig stygt ut. Vi skal selvfølgelig starte som alltid med å ta ut absolutt alt, vaske, og så skal vi begynne å sortere. Men det her er da altså før. Så jeg har bare lyst til å gi dere tidenes sommertips. Dere har hørt meg snakke om det 100 ganger før, og jeg kommer til å fortsette å nevne det, siden jeg er så synssykt fornøyd. Det er Alvaskin. Hvis dere bestiller Alvaskin i dag, og begynner å bruke det så fort som mulig, så blir dere hårfri til sommeren. Dere trenger ikke å stresse med å shave, eller være redd for å plutselig få en invitasjon til en sommerfest, eller poolparty, eller at du plutselig må dra til stranda, og bruke masse, masse tid og energi på å shave deg overalt. Trenger du ikke lenger på grunn av Alvaskin. For dere som ikke vet hva Alvaskin er, så er det en hårfjerningslaser som gjør at hårsekkene dine går inn i hvilemodus, som gjør at det tar lengre tid for hårene å vokse ut. Jeg begynte med Alvaskin i fjor sommer, da brukte jeg den en gang i uken i 15 uker. Etter det så er det bare å opprettholde med cirka en gang i måneden. Jeg er så å si hårfri helt frem til den en gang i måneden som jeg må opprettholde. Når du skal bruke Alvaskin, så er det veldig viktig at du shaver deg eller vokser deg, fordi at laseren skal gå som sagt inn i hårsekkene dine, og da er det viktig at du starter med ikke noe hår. Og så tar du Alvaskin over. Jeg bruker mindre enn 10 minutter på hele kroppen, så du kommer til å spare masse, masse tid med å kjøpe din egen hårfjerningslaser. Også viktig at du ikke har på noe selvbruning, eller lotion, eller deodorant før du tar på Alvaskin. Hvordan du bruker den er superlett. Du får med en ledning, tar den i toppen, så kommer det et grønt lys på her. Da trykker du på den, og du får opp blå prikker som viser styrken på laseren. Den går fra 1 til 5. Og start med en prikk, og så gå videre til to, og så videre etter hver uke. Så tar du maskinen på, og da er det bare å trykke på den store knappen foran. Og så går du litt og litt høyere opp. Du kan også holde knappen igjen, og så flytte den opp, og da går den automatisk. Hvis du er usikker på om dette fungerer for deg, så ikke vær redd. Det er 90 dagers pengene tilbake garanti, så hvis du ikke er fornøyd, så får du pengene dine tilbake. Koden Cornelia10 gir dere 10% på Alvaskin, så klikk linken i beskrivelsen og bli hårfri til sommeren. Dere vet hvordan dette går. Det første vi må gjøre er å tømme ut av kjøleskapet. Av kjøleskapet, så da er det neste å se på datoene og kaste det som må kastes, resirkulere plast og se hva jeg kan beholde. Nå er det den beste delen. Det meste gikk heldigvis an å beholde. Og nå skal jeg begynne å organisere, så jeg skal ta maten som jeg har kjøpt ut av pakningen som er i butikken. Så skal jeg finne ulike beholdere og så organisere matproduktene i. Dette er mine favoritter, så la oss bare sette i gang.
nå er alt sammen kuttet og fordelt i hver sine beholdere, så nå er det bare å sette alt sammen inn i kjøleskapet. Nå er endelig alt ferdig, og det er klart for å vise etter. For å vise dere det ferdige kjøleskapet, så jeg bare lyst til å si nok en gang. Husk å abonner på min kanal, det gjør meg så sykt glad. Jeg er så takknemlig for alle dere. Jeg har så mange morsomme prosjekter som kommer fremover, så pass på at du følger meg på alle mine sosiale medier for å få det med. Klara Thorsen på Instagram, Klara Thorsen med to n-er på TikTok, og abonner på min kanal her på YouTube. Dette er kjøleskapet mitt. Altså, jeg er så fornøyd. Jeg vet at jeg sier dette hver gang jeg har sånne her videoer, men jeg elsker disse glassene her så mye, som har sånne klemmer på hver side. De er så søte, og de passer bare perfekt til frukt og grønnsaker, så jeg lurer på om jeg neste gang skal bare kjøpe mange sånne, så alle beholderne blir like. Og her nede ser dere at det er litt plass. Det er på grunn av at jeg skal begynne å meal preppe og veie opp, så jeg får nok med proteiner og grønnsaker og sånn hver dag. Og jeg skal ha de små boksene her. Så hvis meal prepping er en video som dere har lyst til å se senere, så vær så snill og skriv i kommentarfeltet. Hvis dere har noen videoideer eller noe dere har lyst til å se fra meg, vær så snill og kommenter i kommentarfeltet. Og husk koden CORDELIA10 på Alvaskin. Og så ses vi snart igjen. Love you!